De siste dagene har det regnet raketter over Israel skutt fra Gaza, som her i Lodd utenfor Tel Aviv tirsdag kveld. Et norsk ektepar jobber som frivillige i Israel. De hadde ikke tilgang til tilfluktsrom da alarmen gikk. Så hører vi alarmen gå, og den har ikke vi hørt her før. Vi bare stod bekjent ut Guds ord. Og troen på at når vi ikke har et bomberom, så har vi likevel en annen kraft som kan beskytte oss. Men da smeller det. Og det smeller det var vanvittig høyt. Og vi kjente av det trykket der vi står. Og det første nedslaget som da kom i Jerusalem traff der. Vi skal snart få høre mer om hvordan de opplevde rakettangrepet. Men først, hvem er dette ekteparet? Jeg heter Aileen Myrli Visnes, og jeg er her i Israel, for jeg har blitt ansatt for Hjertet for Israel, en pinsebevegelses arbeid her i Jerusalem. Og jobber da sammen med min mann. Som heter Frode Visnes, Frode Myrli Visnes. Vi jobber på et barnesykehus, det vil si vi jobber på et sykehus som heter Etanim, som har en barneavdeling. Det er der vi holder på akkurat nå. Og vi jobber i det som da kalles for dyrehagen på dette sykehuset. Det brukes dyr, for de opplever at barna åpner seg på en annen måte når de får ha kontakt med dyrene, og samtidig at man da prater med barna. Og så gjør vi jo veldig mye annet, for egentlig så skal jo ikke vi jobbe alene. Vi er et bestyrerpar, som det heter. Ja. Så vi skal jo egentlig ta imot masse volontører som skal komme hit for å ville jobbe og være med og trøste det israelske folket. Men akkurat nå, på grunn av korona, så er det ingen som kommer inn. Men på en eller annen merkelig måte så klarte vi å komme oss inn. Så da har vi på en måte ikke, vi har ikke hatt noen å bestyre. Vi har ikke hatt noen å lede. Så vi har jobbet sammen, Frode og jeg. Og i tillegg så har vi jo et stort arbeid mot fattige her i Israel. Det er penger som gis, det er tjenester som blir gjort, det er russiske jøder som blir kjørt rundt for å hjelpe dem for å kunne ha sammenkomster. Men ingenting av dette her har blitt gjort akkurat dette året. Nei, ikke så lenge at vi har vært her nede. Det har vært koronastengt. Alt har vært koronastengt. Så vi har liksom ikke kunnet bevege oss ut av Jerusalem visse tider heller. Det har vært helt blokkert. Vi har vært innestengt her i Jerusalem. Så vi bor her i et område som heter Mevaseret Sion. Det er et område som de vil kalle for ikke omstritt område. Så vi ser rett opp til Jerusalem herifra vi er. Vi har en veldig flott utsikt. Vi er veldig nær selve Jerusalem, men vi bor ikke inn i selve Jerusalem. Vi bor, du kan kalle det en forstad for Jerusalem. Så vi har vært gjennom lockdown, vi har vært gjennom portforbud. Det har vært ikke lov til å bevege seg mer enn 1000 meter fra hjemmet. Du er hjemme inne og hjemme i ditt eget hjem klokka 9 på kvelden, og være der til klokka 5 om morgenen. Men vi var litt heldige da, for at vi jobber jo såkalt i byggebransjen vi nå da, ikke sant? Så, ja, vi er helsepersonell. Ja, vi er helsepersonell, ja. Og så er vi i tillegg i byggebransjen. Så vi hadde jo da lov til å bevege oss litt mer enn en vanlig israeler. Vi var jo så lykkelige, vet du. Å, vi skal til Jerusalem for å kjøpe materialer. For der var det en butikk vi ikke hadde besøkt før. Kanskje de hadde en annen ost, man vet jo aldri. Så vi syntes det var kjempegøy, vet du. Ja, en ny butikk. Ja, ja. Og så var det gjennom vaksinering og hele pakka, og nå er jo landet da såkalt åpnet opp. Og vi har vært i Eilat, og folk har begynt å feriere. Bussene ser vi igjen, altså det er jo ingen turister som er i Israel. Men det jødiske folket selv reiser jo ofte på mye ferie, og det nå ferierer dem i eget land. Så her er hoteller og restauranter og alle, ja, alt liv og røre som du skal ha i en storby, alt er tilbake på plass. Det er bare superherlig. Og så begynte det å regne. Så kom det en annen situasjon som ikke var riktig så kjekk. Så nå igjen er skolene stengt. Barna holdes hjemme. Vi er hjemme i dag. Så nå må vi ta helt andre forholdsregler. De siste årene så har vi hørt urovekkende meldinger fra
Israel og sett bildene, sett videoene, alt det vonde som skjer. Fortell hva som skjedde da dere var på jobb i dyrehagen på mandag. Vi jobbet et over, skolen var stengt. Vi sto inne i et bur, rett og slett, og drev oss å sveise opp noe oppheng for oss å gjøre klart for et litt stort musebur, som var 2 meter langt og ganske tungt, så vi måtte lage god innfesting. Så hører vi alarmen gå, og den har ikke vi hørt her før. Den flyalarmen, den var annerledes enn de andre alarmene de bruker når det er spesielle minnedager. Det har jo vært Holocaust-dagen for eksempel, da går flyalarmen klokka 12, sier de, men den alarmen var veldig annerledes. Den var pulserende, og den var veldig skarp. Da tenkte jeg litt egentlig i min enfoldighet at ja, nå går flyalarmen over hele Israel, men der kommer jo ingenting hit. For det er sikkert noe bråk nede med Gaza-området. Og så tenkte vi, vi skulle kanskje ha gått i et bomberom nå, for flyalarmen går jo. Men det er jo ikke noe bomberom å gå i. Ja, men skolen er jo stengt. Da blir vi bare stående her vi er. Ja. Bare konklusjonen. Og så smeller det. Ja, vi gjorde noe annet veldig viktig før det. Ja, da ropte vi bare Guds blod, beskyttelse over oss, og liksom Jesus hjelp oss. Det var liksom ingenting annet. Beskyttelse i Jesu blod. Å Jesus, du er med oss, du er for oss, du er over oss, du beskytter oss. Bare takk deg for din beskyttelse. Bare takk deg for din beskyttelse. Vi bare stod bekjente ut Guds ord. Og troen på at når vi ikke har et bomberom, så har vi likevel en annen kraft som kan beskytte oss. Men da smeller det. Og det smeller det bare vanvittig høyt. Og vi kjente av det trykket. Der vi står. Og det første nedslaget som da kom i Jerusalem, traff der. Og det var veldig nært. Det var, ja, jeg tror ikke det var, vi kikket på det dagen, vi anslo det til rundt 600 meter unna. Men når vi da kikket litt dagen etterpå, så skjønte vi var kanskje ikke så langt unna. Og da det var det første smellet. Det kom et smell til rett bak oss. Da, du kan se det som det er flere parallelle åskammer som ligger bort etter. Og da fødde den igjen. Den første traff da nede for sykehuset. Den andre den traff bak i en kibbutz. Og jeg har ikke helt klart å lokalisere hvor de andre traff, men jeg mener at de traff i det som kalles for mevaseret vest. Og der ble det noen vinduer blåst inn og noen materielle skader, men det var ingen, det er ikke rapportert her, at det var noen som ble skadet. Men det var det første smellet da. For å si det sånn, jeg har vel aldri opplevd å være sånn her, en sånn opplevelse før, og det setter jo litt sjokk i deg. Jeg vil ikke påstå at jeg er redd, det vil jeg ikke, men det var ubehagelig. Det var veldig ubehagelig. For da skjønte jeg plutselig at det kan faktisk nå oss. Selv om at du tror på at Guds beskyttelse, så henger jo den over deg. Du vet jo ikke hvor de lander. Og i utgangspunktet tenkte vi at her kommer det ingenting, for vi er jo oppe i Jerusalem. Vanligvis kommer du ikke dit, nei. Ikke sant? Det er jo de andre byene nære Gaza som får alt sammen. Og så hadde det vært 250 raketter dagene, altså morgenen etterpå. Men det viser seg det at det er langt flere når da dagen er til ende og vi skal gjøre en opptelling, så ja. Etter at det her voldsomme smellet hadde gått og vi så at de andre rakettene slo ned rundt oss, så begynte det jo også å brenne voldsomt. For ja. Disse rakettene ble ikke stoppet av noe iron. Iron Dome. Nei. Nei, det ble ikke skutt opp noen dag. Og det gikk ned i et naturreservat. Så klart det kom en enorm respons med en gang, for det er et område folk vanligvis går på tur.
Og her i Israel de like keen på å gå på fjellet som vi hjemme i Norge. Det løpes, det sykles, det klatres. Det akkurat som ja, friluftslivet hjemme. Det har tatt seg opp noe helt enormt. Så klart, da var jeg veldig redd for, det noen folk nede der, ikke sant? For her helt vanlig masse folk ute på ettermiddagen og trener og sykler og klatrer. Så vi så i røykskyene sto opp noe voldsomt, gigantisk svart røyk, så kom jo helikoptere, så kom brandbiler, sykebiler, politi, så ble det veldig sånn, oi, jøss, det har på en måte faktisk skjedd her. Mm. Og... Vi vet også meldingene kom inn fra Israel ellers. Vi har jo kontakt litt bredt her i Israel. Så vi fikk inn meldinger om ja, både skade og drepte etter hvert. Så det har vært enorm ødeleggelse gjennom dette regnet. Og så opplevde vi en enorm støtte i det norske folk. Ja. Det var helt utrolig. Altså det, ja, det er bare så sterkt. Og så opplever det her engasjementet for det jødiske folk, og engasjementet for Israel, engasjementet for oss som her, alle som ber, alle som tar kontakt. Mm. Altså det jo folk vi både kjenner og ikke kjenner. Det bare helt utrolig. Ja. Og, til og med fra Frankrike tok de kontakt med oss og sa vi ber for dere. Ja. Og jeg bare, jeg kjenner jo ingen der. Men de tok kontakt på Facebook, og det var liksom, det var kjempestert. Og hvordan andre ungdommer som vi har kontakt med, som ute, altså de er både her og der i verden og går på skole, de kan ta kontakt, for de vil jo vite, nå kjenner jo vi noen i Israel som faktisk der, så nå behøver vi ikke høre på nyhetene og all fake news, nå kan dere fortelle hva dere har opplevd, ikke sant? Så, og... Vi har opplevd en veldig støtte. Ja. Det har vært veldig støtte. Det har vært veldig godt. Og ikke bare eldre mennesker som på en måte... Ja, for jeg har den erfaringen fra Norge, at det veldig ofte den eldre generasjon som på en måte står sammen med de jødiske folk og ber. Mm. Mens nå har vi opplevd også så mange unge mennesker som bare sånn, å velsigne Israel, be for dere, fortell hva som sant, oi, liksom. Og det var bare helt utrolig at det er ikke noe eldre bølge, dette her. Det på en måte, ja... kristenfolket som gir respons for at de elsker Jesus og det jødiske folk og det bare helt rått å få lov til å være vittne til I går så regnet det med raketter rundt og over Tel Aviv og I dag I morges så fikk dere beskjed om at sør I Israel så ble folk oppfordret til å enten gå I tilfluktsrom eller holde seg I nærheten av dem Hva skjer nå? Det vi har fått høre det at nå skytes det med hva det heter for någonting da? Droner? Nei, det har vært droner som har kommet inn flere stykker som Israel har skutt ned. Og det da ikke sånne små droner som privat type filmdroner, men det militære droner som har kommet inn. Er det en melding vi har fått? Det antitankmissiler. Ja, antitankmissiler har de skutt inn med, og mortere var det ordet jeg egentlig lette etter. Så nå har de gått spesifikt på militære, israelske militære kjøretøyer. Det har slått ut en, der flere drepte, har vi fått beskjed om. Mm. Det hele tiden de skyter inn, Israel prøver å slå ut disse her morterne, men det har de ikke klart til nå I alle fall. Så vi får hele tiden inn melding om skade og drepte og det som det ser ut nå for det første det veldig spent I nærheten av Tel Aviv, der det blitt store opptøyer I flere byer det også sendt inn militære for å bistå politiet med å slå ned det meldt om skyting flere steder så vi nå det litt kaotisk samtidig så kan det se ut som at dette kommer til å eskalere vi vet at fra Egypts side så har de da prøvd å få til en våpenhvile jeg klarer vel ikke helt å se at de vil lykkes med det på veldig kort sikt, det tror jeg ikke
Så jeg tror vi står faktisk overfor en eskalering, og det lover ikke godt. Er dere redde? Nei. Nei, jeg var ikke det. Ikke det. Vi fikk spørsmålet da vi ville komme hjem. Men nei, vi har en avtale om oss å dra hjem i begynnelsen av juni, midten av juni der omkring. Så vi, den schedulen, den holder vi oss til. Vi kommer ikke til å stikke med halen mellom beina. Vi vil være en trøst for de israelske folk. Så vi tenker ikke å reise hjem nå, men vi følger den planen som er i utgangspunktet satt opp. Så vi følger de rådene vi får, og holder kontakt da med både myndigheter og med både sykehuset og den kontaktpersonen som vi har blitt tildelt. Alt dette her er jo for oss veldig nytt, men for israelerne så er jo dette her egentlig noe som de har lang erfaring med, og er veldig vanlig for dem her nede. Men det gjør jo at det er mye enklere og følelsesmessig å takle for oss også, når du på en måte treffer folk som på en måte er en sånn rolige og liksom sånn blek, men fattig. Ja, det kan du si, og de er veldig fornuftige, ja. Veldig sånn, liksom, du gjør sånn og sånn og sånn, og dere gjør sånn og sånn og sånn, veldig sånn konkrete, og så er det på en måte alle gjør det samme, det er på en måte ikke noen sånn diskusjon, nei. Når det skjer, så gjør vi sånn. Er du der, så gjør du sånn. Bare sånn, så kjører du bil, så har du vinduene nede. Så har du sjanse til å høre flyalarmen, for eksempel. Vi så bilder fra Tel Aviv i går, der det kom innkommende raketter, og folk går i dekning utendørs, fordi det er ingen tilfluktsrom. Hva gjør dere neste gang dere er ute i åpent land, og det kommer en rakett inn? Det vi har fått instruksjoner om, er å gå ut av bilen. Komme oss litt unna bilen, gjerne legge oss inntil en mur og dekke til hodet og nakke. Sånn, ja. Og da beskytter vi da vitale deler som pulser og sånne ting. Det er konkret, men samtidig så nå når dette her pågår, så vil vi jo være litt mer forsiktige med å bevege oss på områder som ikke har tilfluktsrom. Mm. Så vi tar forholdsregler. Vi er ikke dumme. Og her i huset så har vi jo tilfluktsrom, men det er ikke alle naboene våre som har det. Så jeg er faktisk akkurat ferdig nå med å vaske bomberommet, som det heter, og fylt opp med vann og kjeks og tørrvarer, alt mulig sånn som du skal ha i et bomberom. Det var veldig mye der fra før, men nå har vi på en måte supplert og ordnet det. Fordi at vi har naboer som ikke har bomberom og har gjort avtalen med oss, kan vi få komme hit om flyalarmen går. Så det har vi da gjort i stand til nå. Avslutningsvis så vil jeg gjerne vite hva som dro dere til Israel. Det var en drøm som lå i mitt hjerte siden jeg var vel rundt en 6 år. Og den har jeg bært siden. Det tok oss hvor mange år? Ja, deg tok du 50 år. Ja, i hvert fall nesten 50 år. Mm. Ja. Mens når jeg møtte Frode, for vi har vært gift nå i 25 år, så hadde jeg aldri møtt en mann som hadde en sånn overgivelse og til det jødiske folk, og sånn seriøsitet, og samtidig så lite romantisk i forhold til Israel og Jerusalem og alt mulig sånn, ikke sant? Nøkteren, men sånn overgivelse, jeg bare visste at skal jeg gifte meg med han, så kommer jeg til å havne i Israel. Så måtte jeg tenke meg om en gang til, er det noe jeg kan gjøre? Kan jeg bare slippe alt jeg har, ta med meg 3 barn som jeg hadde fra før, reise med Frode til Israel? Tror jeg på det? Tør jeg det? Vil jeg det? Så fikk jeg ta en runde med meg selv på bønnekammeret, og da fant jeg ut, ja, det kan jeg. Og så hadde vi bestemt oss for, nå må vi rulle et sånt par år tilbake, og da kjente jeg bare, altså nå kan ikke Frode lenger holde på med det han gjør. Han rett og slett, jeg følte han sånn råtna på rot, nå må
det kallet han bærer på, nå må vi til Israel. Det husker jeg ringte til han på morgenen og sa, Frode, nå skal vi reise. Så, men fra vi bestemte oss, og til vi på en måte fikk denne jobben og alt som skjedde, så gikk det litt over et år. Et år og en måned cirka gikk det, da vi satte våre føtter på Tel Aviv, på Ben Gurion. Mm. Vi kom 21. september kom vi. Og nå er vi snart 21. mai. Da er vi 8 måneder, vel? Så savner vi veldig volontører. Det, vi ser veldig fremme mot å få folk ned dit. Du kan være sammen med oss og jobbe sammen med oss på sykehuset her. Og i kommunen. Hva slags oppfordring har dere til mennesker hjemme i Norge nå, som er venner av Israel, som tenker på Israel, ber for Israel? Hva vil dere at de skal gjøre? Stå for sannheten. Det ble sagt veldig mye rart, både i media og blant, ja, vi hører jo også ifra disse her palestinske sympatisørene i Norge. Stå for det som er sannheten. Det er veldig mye kritikk mot Israel som ikke stemmer, som ikke er sann. Og der kjenner jeg det at dette her, det er ikke greit. Jeg vil stå for det som er sannheten og verne om den. Og dette her er, det er jødenes land. Det er det Gud ga dem. Det er Gud lovte dem. Og han lovte det å bringe dem tilbake. Og det har skjedd. Jeg vil oppfordre folk til å først og fremst selvfølgelig be om fred for Jerusalem, be om fred for folket her, be for dem, de trenger den støtten. Det er veldig mye skader her i Israel nå tenker jeg materielt, så må jeg huske på dette her også, at de har et system som heter Iron Dome, men det som går opp i lufta, det kommer ned igjen. Og selv om de klarer å slå ut rakettene, så har de sekundærskader. Og det er altså, vi har hørt om folk som har fått så det er liksom, det er veldig mye materielle ødeleggelse her, og det er et totalt forakt imot det jødiske folk og imot mennesker generelt sett, og ikke minst også på palestinsk side. Så er det veldig mange uskyldige mennesker som også blir skadelidende på grunn av denne her, totale mangel på respekt for menneskeliv som her vises. Vi har hatt en lang periode som det ikke har vært noe bråk her nede. Og det var ikke Israel som startet dette, det var palestinsk side. Så gi Israel fred, så får man fred.